kjøring tilbake. Ja, vi kom fram til hotellet som ikke rakk middag. Det var litt kaldt. Ja. Ja. Før vi gikk? Nei, klokka 5:10. Åja, det var. Det kom jo såpass sted, ja. Ja. Ferie på mange år, ja. Arne da, du har jo ferie hele året, ja. Nei, ikke for feriepenger, eller? Du har noe med å fortjene. Det er sånn, jeg. Du har noe med å fortjene, da. Men jeg, faen meg, synes jeg har fortjent det hver gang. Du må hjem og se på den trygge betalingen. Selv jeg, så jeg er sammen med Ole Johan og Søsteren. Vi rekker ferja. Det gjør det sikkert. Ha det bra! Kom igjen, Ronny, bare kjør forbi. Men jeg filmer litt sånn av og til, ja, vet du. Thank you.
Jeg trodde han kom i dag, men vi holdt på å flette opp bilen og kjøpte ut for mye kolossar i dag. Jeg kjenner flere som har stort sett veier. Det trenger vi. Ja. En lunsj. Ja, derfor var det hvit og trøya. Ja. Vi ser jo drømmen. Får jeg lov å komme inn? Ja. Ja, så hyggelig du er. Tusen takk. Her var det flott, vet du. Ja, men skurig. Så mye flott ungdom her, da. Er det ikke sauen din da? Ja, det var det. Ferja. Ja. Ja, det er det.
jeg elsker å komme på Facebook, vet du. Det er så fint å gå tur. Ja, det er det.